Når du er på trening her, så har du 100% fokus på treninga. Du klarer å koble ut absolutt alt annet. Det er en fantastisk god følelse. Jeg synes kanskje kutymen var spesiell. Det å hilse til et flagg og sånn, det synes jeg var merkelig. I dag så er det helt naturlig. Folk tror kanskje at taekwondo det handler om å slå planker og at du må være så ufattelig sprek og hoppe høyt og være mjuk. Men det er så mye mer. Det er jo en treningsform du blir litt glad av å trene. Og når man ser inn i en treningshall, så ser man jo selvfølgelig sterkt fokus og konsentrasjon. Men man ser også veldig mye glede imellom. En annen ting som jeg føler som er helt enestående for taekwondoen, det er at du har nesten som en personlig trener. Det går jo motivere deg, og de ser den lille minste sånn forbedringen. Da. Er vi med? Tju på hver side! Ok, kom igjen! I en verden der vi lever med mye stress, så er det viktig å ha kombinasjonen mellom fysisk og psykisk helse. Det produktet har taekwondo til deg, og det begynner voksne folk å se. At det er ikke viktig bare det fysiske, men det er viktig å ha god selvtillit, skyldfølelse og overskudd. Og føle seg egentlig sett. Å komme inn i et miljø der du vil bli savnet hvis ikke du dukker opp, det er alfa og omega for at det faktisk motivasjonen er der. Kom og prøv taekwondo. Det er ingenting å være redd for. Jeg har tenkt mange ganger hvorfor jeg ikke har begynt før.